Puff, så skitten. Olje og feite fisk, det setter sine spor på boksene. Rengjøring, det veldig viktig. Da blir boksene vaskt i et vaskekar, for deretter blir tørkt veldig nøye. Tørking også svært viktig for å kontrollere boksene. Hvis de tiltalende, blir de gjort klar for salg, men dersom de ødelagt, blir boksene kastet før pakking. Gjennom hele produksjonsprosessen er vi kvalitetsbevisst. Dette med på å gi norske sardiner et godt omdømme internasjonalt.